President, Proposisjon 70 L 2011-2012 omhandler endringer i 3 forskjellige lover. I enkelhet er lovene omtalt som deltakerloven, havressursloven og Finnmarksloven. Proposisjonen har sin bakgrunn i at Stortinget under arbeidet med Finnmarksloven, som regulerer eiendomsretten til grunn i Finnmark, også vedtok å be regjeringen snarest mulig foreta en utredning av samer og andres rett til fiske i havet utenfor Finnmark. Herunder minimumskvote for båter under 10 meter, og fremme en oppfølgende sak om dette for Stortinget. Den oppfølgende saken er da det vi har fått presentert her. Etter tilråding fra Fiskeri- og kystdepartementet ble Kystfiskeutvalget for Finnmark oppnevnt ved kongelig resolusjon 30. juni 2006. Utvalget la frem en enstemmig innstilling den 8. februar 2008, NOU 2008-5. Utvalget konkluderer med at folk bosatt ved fjordene og langs kysten av Finnmark på grunnlag av historisk bruk og folkeretten har rett til å fiske i havet utenfor Finnmark til eget forbruk og som næring. Etter at utredningen ble lagt frem, har Fiskeri- og kystdepartementet hatt forslagene fra Kystfiskeutvalget på høring og konsultert med Sametinget om tolkning av rettsgrunnlaget og ulike forslag til tiltak. Fiskeri- og kystministeren og Sametingsrådet ble i mai 2011 enige om et sett med forslag til tiltak, og selv om det er ulik tolkning og forståelse av de rettslige spørsmål. Flertallet i Sametinget godkjente tiltakene i plenumsbehandlingen av saken den 9. juni 2011, med det forbehold om at det er ulik forståelse av det rettslige grunnlaget. Fiskeri- og kystdepartementet er ikke enig i Kystfiskeutvalget sine konklusjoner, og mener derfor at departementet legger også til grunn at gjeldende regler for regulering av og deltakelse i fiskeriene er i tråd med de folkerettslige forpliktelsene overfor samene som minoritet og samer som urfolk. I Høyre mener vi proposisjonen er viktig for å gi svar og presiseringer på uavklarte spørsmål reist av Kystfiskeutvalget. Vi mener at uavklarte rettighetsspørsmål er en ulempe for en konkurranseutsatt næring som fiskeriene, og mener derfor at man med denne proposisjonen gir ryddige avklaringer for fiskeflåten. Vi mener at fiskerettighetene er nasjonale, og at de derved skal forvaltes nasjonalt. Det er et viktig poeng at man i årtier har skapt verdier langs hele kysten i de forskjellige sesongfiskeriene. Å begrense fiskernes mulighet til å utnytte hele kysten vil være et tilbakesteg og en stor belastning både for fiskeflåten og de mange arbeidsplassene i fiskeindustrien. I Høyre deler vi derfor regjeringsadvokatens syn om at rettighetene er tilstrekkelig dekket av dagens lovgivning. Vi registrerer at regjeringen mener gjeldende regler er i samsvar med de folkerettslige forpliktelsene overfor samer som minoritet og urfolk. Høyre mener derfor at avklaringen er tilstrekkelig, og går derfor imot deler av endringene i lov 26. mars 1999 nr. 15 om retten til å drive fiske og fangst. Vi mener at presiseringen i forhold til folkeretten i paragraf 1 er nødvendig, men går imot ny paragraf 21. Høyre registrerer igjen at regjeringen mener at gjeldende regler er i samsvar med de folkerettslige forpliktelsene overfor samene som minoritet og urfolk. Høyre støtter denne vurderingen og finner derfor både merkelig og helt unødvendig at man senere i proposisjonen sier at uavklarte spørsmål om fiskerettighetene skal avgjøres av Finnmarkskommisjonen. Jeg mener det på ingen måte ligger i denne kommisjonens mandat å tolke lovverk på dette feltet. Dette spørsmålet var drøftet da Stortinget behandlet Finnmarksloven, og man begrenset Finnmarksloven til å gjelde ut til Marabakken. Dette er en begrensning det var stor enighet om, og en begrensning Høyre fortsatt støtter. Høyre går derfor imot endringen i paragraf 29 i Finnmarksloven. Eventuelle rettighetskrav om kollektive eller individuelle rettigheter til fiskeplasser i sjø- og fjordområdene i Finnmark er en sak for det ordinære domsapparatet, og ikke Finnmarkskommisjonen. Praksis viser også at Finnmarkskommisjonen har mer enn nok å ta seg til. Dette forslaget kan derfor litt stygt kanskje tolkes som at regjeringen har utformet det mer for å kjøpe seg tid og å skape et inntrykk av at man gjør noe, heller enn å fremme konstruktive endringsforslag. Høyre mener at for å sikre rettssikkerheten så skal den type spørsmål gå gjennom det ordinære rettsapparatet, ikke overlates til Finnmarkskommisjonen. Høyre registrerer også forslag om å utelukke fiskefartøy fra enkelte områder med bakgrunn i båtstørrelse. Det er et merkelig forvaltningsprinsipp. Vi har forvaltet fiskeområder på den måten at vi har sagt at av hensyn til bestanden så bruker vi ikke det redskapet der, eller vi stenger hele felt for fiske. Men også stenge enkelte områder bare på båtstørrelse er et merkelig prinsipp. En båt på 14,5 meter som ror med snurrevad er altså akkurat like effektiv som en båt på 15,5 meter som ror med snurrevad, hvis det å ro med snurrevad i området skulle være et problem. Sånn at her lager man et merkelig forvaltningssystem som vi ikke klarer å se tjener hensikten. Vi går derfor imot endringer i forhold til båtstørrelse innenfor fjordlinja. Så ser jeg at tiden går ifra meg, så jeg får lov å komme tilbake i et senere innlegg med avklaring i forhold til de tre andre
forslagene, og så tar jeg opp de forslagene våre som ligger på. Ja, presidenten har ikke registrert at det ligger noen forslag i proposisjonen utover innstillingen som automatisk kommer til behandling. Det må i så fall avklares under den videre debatten, om det skulle være ytterligere forslag. Nei, da stemmer det nok at det er presidenten. Da er alt som skal voteres over tatt opp. Det blir åpnet for replikkordskifte. Det første replikant er representanten Lillian Hansen, deretter representanten Kåre Simensen. Hansen, vær så god. President. Høyre mener i sin merknad at forslaget med å opprette fjordfiskenemnd ikke er godt nok begrunnet målt opp mot de ulempene det her vil føre med blant annet økt byråkrati. Bakgrunnen for å etablere fjordfiskenemnd er at departementet ser det som en styrke for fiskeriforvaltningen med et sånt rådgivende organ. Og dette er det redegjort veldig godt for i proposisjonen. Det foreligger ingen planer om at nemnda skal ha egen administrasjon, men benytter seg av kompetansen som ligger blant annet i regionskontorene til Fiskeridirektoratet. Hvilke ulemper er det representanten Frank Bakke-Jensen sikter til når det ikke er lagt opp til økt byråkrati? Og er Høyre imot som på et generelt grunnlag at myndighetene innhenter råd om lokale forhold, praktiske utfordringer i fiske, eller er det bare i denne saken som omhandler samiske forhold? Bakke-Jensen. Høyre er generelt imot en økt byråkratisering, og særlig når man ikke har noen sånn veldig begrunnelse for å øke byråkratiet. Fjordfiskenemnda, som den er beskrevet her, har for det første nesten ingen oppgaver. Man skal se på oppgavene senere. Den har en litt merkelig sammensetning av representanter fra de 3 fylkeskommunene pluss 2 representanter fra Sametinget, foreslår man. Høyre kan ikke se at vi i dag mangler kunnskap i forhold til å forvalte fiskebestandene og fiskerettighetene. Vi synes faktisk vi gang på gang viser at mot andre nasjoner så er vi veldig flinke til å forvalte fiskebestandene våre. Og derfor klarer vi ikke å se at det er en god begrunnelse i denne proposisjonen til å opprette det som omtales som en fjordfiskenemnd. Og jeg vil også avslutningsvis poengtere at her er altså ikke veldig godt beskrevet hva oppgavene til denne nemnda, det er noe man eventuelt skal se på senere. Da er neste replikant representanten Kåre Simensen. Representanten Simensen er så langt siste interne replikant. President, den saken vi behandler i dag er en svært viktig sak for befolkningen i Finnmark, og da særdeles viktig for de som bor langs vår kyst og i våre fjorder. Og det handler om retten til fiskeriressursene som bokstavelig talt er utenfor deres stuedør. Og hvordan kan da representanten Frank Bakke-Jensen som representant fra Finnmark forsvare at han går imot å lovfeste retten til å fiske for alle som bor i Finnmark? Bakke-Jensen, vær så god. Ja, president, jeg mener faktisk at den retten har man allerede, for at man har rett til å drive fiske når man bor i kysten. Man har rett til å drive fiske når man bor langs kysten, i en kystkommune, eller en nabokommune til en kystkommune. Dette er altså en rett som, spørsmålene er avklart. Man har gjennom Smith-utvalget så konkluderte med, det første man konkluderte med i Smith-utvalget, det var at man kan ikke skille på etnisk grunnlag. Da snakker man altså om en kystrett. En rett til kystbefolkningen til å fiske og livnære seg av fiskeriene. Og den retten har man i dag. Det står fritt opp, president, til representanten Simensen. Reise hjem til Alta, kjøpe seg en sjark, dra ut på havet, fiske, komme tilbake og levere fisken og tjene penger på det. Sånn at en spesiell rett til finnmarkingene, eller til Finnmark pluss Nord-Troms pluss enkelte kommuner i Nordland, det høres helt merkelig ut når vi har generasjoners tradisjon for å bruke hele kysten og sesongfiskeriene, sånn som vi har gjort. Og den rettigheten er der i dag. Simensen, vær så god. Ja, president. Og så har jeg litt lyst på å gå på det hvordan et parti som Høyre, som i alle sammenhenger som det er mulig å fremstille seg på, forsøker å fremstille seg som forsvarer av et lokaldemokrati, og samtidig gå imot fjordfiskenemnda, som nettopp vil bringe beslutninger og innflytelse nærmere dem det gjelder. Og i dette tilfellet så er det befolkningen i ditt eget hjemfylke. Bakke-Jensen, vær så god. President, her er Simensen langt på fjorden råd, for å bruke et sånt begrep. Det å begrunne en fjordfiskenemnd med å styrke lokaldemokratiet, det er også snu alt på hodet. Å øke byråkrati trenger altså langt ifra bestandig å tilsi at man styrker lokaldemokratiet. Her, president, foreslår man altså en nemnd. Man sier ikke noe om hva nemnda skal holde på med.
Man sier litt om hvem som skal være der. Man innfører et merkelig prinsipp i forhold til båtstørrelse, og ikke i forhold til de tradisjonelle fiskeriene som har vært der. Man skal altså ikke ta vare på bestanden, men man skal regulere i forhold til båtstørrelser. Man bryter med en god del av de prinsippene man har hatt tidligere, og jeg kan ikke på noen måte se at man her dokumenterer at man styrker lokaldemokratiet. Jeg vil tvert imot hevde at en sånn nemnd som skal være et rådgivende organ, ville svekke lokaldemokratiet og ville svekke fiskernes mulighet til å delta i den politiske debatten.